lama. Och han går för lama, går för lama. Ett av dem. Ja. Då lutar jag stället här och så kommer jag så fort som möjligt. Gigant, ja. Ja. Då har vi kanske mest mats på starten allerede. Åh, Johan! Det har vi, det har vi. Nej. Jag kunde det inte. Skål, lamas. Det är inte kund. Ja, ja, det går fint det. Rätt vid siden av hverandre, Johan. Det jeg bryr meg. Det går helt fint. Det der skal klippes. Det her skal klippes. Jeg skulle si Epic Tackis egentlig, men så bare sa jeg skal i stedet. Den til kysser. Ja, og det den her oppe. Det den her oppe. Det to kysser. Jeg våpner, ja. Ok, det er en grønn jeg har til da. Ok, skal vi gå til de andre før noen går til? Åh, vi kommer til å bli så headshot-snipet. Ok. Build base her. Jeg vil ikke... Ja, du må bruke litt mats du også da. Jeg vil ikke bruke bare min. Du kan bruke dine på resten. Ikke rundt hele ditten da. Tenk bare her, Jon. Eller jo, vi kan ta hele ditten, siden hvis det kommer noen bak oss, da kan vi ta der om. Sånn, og så bam. Eller her må det være sånn. Her. Og så Nico, hvis folk kommer, så kan vi ikke liksom campe. Johan, kan du bruke matsa dine på å putte opp sånn ramps? Ons. Ja, og ons da. Og så edit video. Nå har vi et veldig bra... Og hvis noen kommer på zipline, så kan vi bare aimbotte dem mens vi tar zipline. Så... Dette er så digg runde. Ok, to lamar. Nico! Gødri! Åh, wow. Jeg ser den. Ja, så bra droppe. Åh, det er der, ja. Det lander akkurat på det ene flate tingen som er med. Åh. Åh? Ja. Det triste jeg gir deg launchpad min. Ja. Da kan du bruke en launchpad, og kommer deg ned til den der. Og så bruker du en til, bygger den litt opp, og så kommer du opp. Ja, ok. Ja, altså, er det rocket launcher, er det worth it. Men er det pistol, er det ikke worth it. Da skal vi ha tilbake de der. Vi får en launcher med de der. Ja, det er sant, det er sant. Eller, det er ikke sikkert da, men vi må pleie det på det. Og det er henchmen der. Litt av den timme, og jeg fikk launchpad. Det var pistol! Men du fikk launchpad? Ja. Så det var worth it på en måte. Jeg bare farmer litt mats, nå måtte jeg ha den. Hva gjør du det der? Svære, hva er det? Tusen, Nico, vi må stikke! Ja, det må vi, Johan. Men, Johan, jeg vil ikke ta launchpaden enda. Du kunne ta launchpaden, da. Hvorfor gjorde du det? Ok, Johan, jeg holder. Kan du holde meg? Bak oss. Ja, de bare spray. Kjøtt. Åh, de bare skal vite meg. Vi har funnet to lander. Det hjelper ikke bare de driver med oss. Vi burde få Facebook her. Ikke, du burde ikke leke deg med ditt. Wow, du sprayer! Johan, kom ned her. Vi må komme oss unna ditt. Du, jeg er helt dritt! Ned i vannet. Ja, vi er akkurat i sikkeren her da. Ja, dritt i unger.
Jeg dropper her til Minus. Ja. Jeg dropper her til det. Bare ta en. Trenger du Big? Ja. Jeg tar med Minus. Nei. Kan du slutte å gjøre fri? Se hva skrums, se hva mye skrums. Wow! Det er snart 21, og etter dette så er det første moving circle. Nei, ikke play med it. For dere kan ha heavy sniper. Oi, nå må vi nokke. Oi, det er vann i basen her, da. Vi får ta placement, da. Åh, folk som skal waste mats over this. Det er så lite hit. De har ikke skjønt skrums. Wow, jeg er ute, Johan. Johan er ute. Wow, det er de samme personene. Ikke play med it. Her kan vi se om det var noen siden jeg hørte på. Bak oss, bak oss, bak oss. Oi, slutt da! Slutt da! Bygg, bygg, bygg. De kommer, de kommer, de kommer. Det var de her vi fightet i sted. Jeg ble sniper for å gå. Åh, folk har ikke skjønt skrymt ordentlig, ass. Når det er en skrum, da kommer vi ikke på sånn. Nå er det skrum, så er ikke det her greia. Jeg er redd, Tor. Skal jeg prøve å reste? Hva er det fighter? La de fighter ferdig. Ja, prøv. Der fikk vi placement. Si før vi starter nå. Haha, taper det. Trenger du medkit? Begge. Men slett da! Nå må jeg fighte de jævlene her. Og så er det bak også. Er du helt null? Skal jeg prøve dette igjen? Ja, jeg er sikker, jeg er sikker. Jeg tar om spørsmålet. Men du, Nico! Hasta la vista! Var ikke det skulle stå? Ja. Hvis jeg skulle stå, så jeg ser hvorfor jeg ikke skulle... Å, han ble evig ut av luft, ass. Og den bort. Wow. Ja, men det er folk som er oppe av grannet. Det er det som er litt inne. Det er noen på basen din da. Og så har jeg litt bing nå. Han tar lort, han tar mitt hit. Ok, nå skal jeg være forsiktig her. Skal jeg ta launchpad? Ja. Jeg skal prøve å få re-rotate. Re-rotate. Jeg ventet bare på at noen skulle, også, skulle være med å begynne å lese på den. Det der er bare massive base, da. Det er en person. Kan vi få placement mode snart? Igjen. Legg! Legg! Wow, legg. Please. Nå er jeg legg. Ping. Drit i da. Drit i. Prøv å holde veggen. Hold veggen helt til vi får placement. Ja. Jeg skal holde hele boksen helt til vi får placement. Men nå, 12 stykker i neste siste sykkel. Kødder du meg? Vi kommer bare i scrims. Ja, han der som ble sniper gjorde som at jeg fikk placement, jo. Se. Åh, det der er slik. Nå har begge. Nå er de så... Nå sa de han. Nå sa han til han. Ja. I know, but... Nei. Nei. Du kødde med meg. Får jeg medkit da? Får jeg medkit? Jeg tror jeg ikke får medkit da. Det går sånn akkurat.
3 hadde jo vært der vi må da. Og 11 sikkert. Hva mener du? Får jeg free roll til? Jeg lurer på hvordan noen skal få vinne her. Det går ikke an. Hvem er det som skal få vinne på sånn? Kjenn på deg også, da. Du burde ikke bruke pistol. Nei, du kødder. Dumme tre. Jo, sirkelen. Sirkelen er der. Siste medkittet. Hvis du klørtser opp det her. Topp 3? Hvorfor får jeg ikke topp 3? Nei, det er fordi jeg har skått noe. Det er 1 til 2. Vi får topp 3 igjen. Vi kommer til å få topp 3. Jeg har glemt at jeg har våpen, morsom. Hvorfor har jeg ikke brukt det mye tidligere? Herlig. Jeg lukket. Fikk hilder. Så kaster du den jævla pøtt! Vinner arena, så kaster du den.